Jeg har mye på hjertet. Derfor skal jeg starte med en gang. Men jeg tenker et par ting som jeg, det står i programmet, men for meg som jobbet ved krisesenteret i Oslo løpet av hele studietiden, så har dette vært et felt som har vært ekstra spennende å nærme seg som forsker. Fordi det godt å ha et praksisnært forhold til de fenomenene man forsker på. Og i denne saken har jeg det. Jeg skal først si litt om vold. Så kommer jeg til å si litt om forskning på koblingen mellom alkohol og vold også generelt. For jeg går over til det som i kjernen av titlen for mitt foredrag. Men hva så vold? Det finner man faktisk veldig mange ulike definisjoner av. Det et vrient begrep å definere. Det legges gjerne vekt på bestemte typer handlinger, men det må også ligge en intensjon bak de handlingene som skal ha noen spesielle virkninger av negativ art. Og man snakker ofte om veldig mange ulike typer vold. Fysisk, psykisk, seksuell vold. Men i faglitteraturen så hører også vanskjøtsel og omsorgsvikt hjemme under voldsbegrepet. WHO har definert vold slik, nemlig at det handler om forsettlig bruk av eller trussel om fysisk makt eller tvang som forårsaker eller har høy risiko for å forårsake død eller fysisk eller psykisk skade. En adskillig enklere og kortere, men allikevel kanskje litt problematisk definisjon, som jeg har funnet i litteraturen, rett og slett slik. At vold illegitime krenkelser av en persons integritet. Når jeg sier at denne definisjonen problematisk, så henger det på de to nøkkelbegrepene. Hva illegitimt, og hvem skal definere hva som illegitimt, og hvilke personer som har krav på å bli ivaretatt når det gjelder integritet. For det ikke gitt. Det kulturelt definert og avhengig av hvilke sosiale prosesser som rører seg i et samfunn. Dette med illegitimt. I Koranen så kan man lese følgende om kvinner. Dem, fra hvem dere frykter oppsetsighet, skal dere formane. Gå ikke til sengs med dem og gi dem stryk. Bibelen ikke nødvendigvis særlig mye bedre. Den som sparer på riset hater sin sønn, mens den som elsker ham, tukter ham tidlig. Hvor viktig slike hellige ord eller har vært, det kan man sikkert diskutere. Men spørsmålet om legitimitet berører også denne litteraturen, den hellige litteraturen. Her vil man i hvert fall kunne finne religiøs legitimitet til handlinger som vi i vårt samfunn vil vurdere som helt uakseptable. Man skal også være klar over at i de aller, aller fleste land i verden det tillatt å slå barna sine. Hvis vi ser her, så det her oppe, og så har vi New Zealand i den andre enden, som skiller seg markant fra alle andre land i verden. Slik at spørsmålet om legitimitet tydeliggjøres jo veldig klart ved denne oversikten. Og vi skal ikke veldig langt unna heller i Europa, så vi ser at det en akse nord og faktisk en god del østover, men Storbritannia, Frankrike, Spania, Portugal, moderne demokratier hvor man skulle tro at også de små menneskenes rettigheter sto sterkere. Vold i historisk lys, selve begrepet slik det har vært brukt, har vært beroende på makt og i gåseøyne eiendomsforholdet mellom de involverte partene. Slik at vold var noe som gikk nedenifra og opp, fra den fattige mot den rike.
For den mektige brukte ikke vold. Han brukte tukt. Og vold mot kvinner som begrep jo historisk veldig nytt. Vold mot kvinner fantes ikke, men mange menn tuktet sin hustru. Som en del I et oppdragelses- og disiplineringsprosjekt som, I hvert fall hvis volden ikke var for grov, ble ansett som fullt legitimt. Slik at dette med legitim og illegitim vold, der vil du finne enorm både kulturell og historisk variasjon. Synliggjort ved den plansjen jeg akkurat viste også I forhold til barn, men også når det gjelder ekteskap og parforhold, og menns og kvinners rolle, så vil det være store forskjeller. Og I vår del av verden, så vold innen rammen av et parforhold generelt sett ikke akseptert I det hele tatt. Men vi I hvert fall holdningsundersøkelser tyder på det, at vi aksepterer kvinners vold mot menn I vesentlig større grad enn det motsatte. I hvert fall blir det ikke så sterkt moralsk fordømt som menns vold mot kvinner I nære relasjoner. Jeg må si litt om vold og kjønn. Vi nå inne på et felt med enorme kjønnsforskjeller. Menn mye mer utsatt for vold enn kvinner, generelt sett. Og de også mye oftere involvert som voldsutøvere. Ofte vil det være en uklar rollefordeling mellom offer og utøver. At det både gjensidige slåsskamper hvor hvem som hva kan være helt vanskelig å definere, eller den som på en måte primært offer en gang, kanskje det primærutøveren på et senere tidspunkt. Dette spørsmålet, vold som rammer kvinner og vold som rammer menn, to ulike verdener, det også titlen på en artikkel som ble publisert for en god del år siden. Men jeg ønsker å forfølge spørsmålet litt, og også kaste lys over den påstanden som ofte framlegges om at kvinner mest utsatt for vold I hjemmet. Dette data fra levekårsundersøkelsen som handler om hvem utsetter menn og kvinner for vold. Og dette altså basert på landsdekkende utvalg av voksne over 16 år. Vi ser på kvinnene først, så ser vi at nærrelasjonene står for en drøy fjerdedel. Omtrent like mange fremmede eller bekjente. En stor andel handler om disse andre. Og hvem de andre? Mye tyder på at de andre klienter, pasienter, elever, kunder eller andre som kvinner kommer I kontakt med via sin yrkesutøvelse. Det ikke tema for denne presentasjonen, men jeg vil hevde at den delen av vold mot kvinner veldig sterkt underkommunisert. Og at det et sterkt forsømt tema også I forskningen på feltet. At kvinner I stor grad via sin yrkesutøvelse voldseksponert. La oss se på bildet for menn. Det ser veldig annerledes ut. For her ser vi at fremmedvolden står for nesten halvparten. Den biten der også betydelig stor, mens nærrelasjonsvolden utgjør en relativt liten flik. Og nære relasjoner her refererer både til samliv, parforhold, foreldre, barn, altså familiært nært. Ser vi hvor menn og kvinner blir utsatt for vold? Hvis vi her først ser på mennene, så ser vi I tråd med det forrige bildet at privatbolig utgjør en flik, mens mye handler om offentlige steder. Og vi ser igjen at bildet for kvinner nok så annerledes. Så selv om kanskje ikke hjemmet det farligste stedet for kvinner å være, for over halvparten av voldstilfellene
har foregått andre steder, så står det for en betydelig andel av tilfellene. De offentlige stedene, kanskje særlig for mennenes vedkommende, handler etter alt å dømme i stor grad om skjenkesteder. Det er godt dokumentert at skjenkesteder er en viktig arena for voldsutøvelse. Og også en viktig arena å drive forebyggende arbeid i forhold til, som vel ble fremhevet i forrige innlegg. Dette gir en oversikt over ulike former for vold og i ulike relasjoner. Dette er også fra WHO. Hvor vi har disse ulike voldsformene her, og ulike relasjoner bortover her. Hvis vi ser på forskningen på feltet, rusmiddelforskningen, så har den i hovedsak beveget seg innen denne blå rammen som jeg tegnet opp. Man har vært opptatt av vold generelt, uten å ha hatt så sterkt fokus på hvilken relasjon det er mellom de partene som er involvert. Og hovedfokus har helt klart vært på fysisk vold. Og hva har så denne forskningen kommet fram til? For det første så vil jeg si at, eller understreke at dette er en svær forskningslitteratur. Hundrevis eller tusenvis av studier fra mange land, med ikke nok vestlig dominans, men det er en massiv forskningslitteratur. Slik at det man kan si er at alkohol og vold generelt sett, da snakker vi om en veldig veldokumentert sammenheng. Dette er sammenhenger som er dokumentert i spørreundersøkelser, ulike typer utvalg, for eksempel befolkningsundersøkelser, klientstudier, grupper av ungdom, grupper av studenter. Der finner man at både det å være utsatt for vold og det å utøve vold henger sammen med høy konsum av alkohol. Og at disse sammenhengene gjelder for både menn og kvinner. Her finnes det masse studier, også en god del norske. En annen type studier er det som jeg i og for seg akkurat viste dere med disse rundingene, altså hvor man har sett på voldstilfellene. Og slike studier viser at et sted mellom halvparten og 70% av all registrert vold i Norge er alkoholrelatert. Og med alkoholrelatert så mener jeg at enten offer eller utøver, eller begge, var påvirket da volden fant sted. Dette er tall som er omtrent de samme i andre skandinaviske land. Men tallene er lavere i andre europeiske land. Og grunnen til det synes å være ganske enkel. I vår del av Europa så er det en veldig beruselsesorientert drikkekultur. Når vi først drikker, hvilket vi gjør adskillig sjeldnere enn italienerne for eksempel, så drikker vi ganske mye. I en viss forstand så tar vi igjen det forsømte ved å drikke mye når vi først drikker. Og koblingen mellom alkohol og vold synes særlig å gjelde fylla. Altså det er beruselse som er utslagsgivende. Slik at i andre land med en mer dempet drikkekultur, så vil sammenhengen mellom alkohol og vold rett og slett være svakere. Vi finner disse sammenhengene også i tidsseriedata, og med det så mener jeg data hvor man studerer hele samfunnet over tid, og ser, er det slik at når konsum i hele befolkningen går opp, følger da voldskurven etter, og ser hvordan dette endrer seg over tid. Slike studier har også funnet dokumentasjon for at ting synes å henge ganske godt sammen. Geografiske sammenligninger handler om å sammenligne områder hvor det er stor tilgjengelighet på alkohol, for eksempel mange utsalg, mange skjenkesteder, med områder hvor det er vanskeligere å få tak i alkohol. Slike områder kan være veldig forskjellige på langs andre dimensjoner også. Det ligger litt i sakens natur. Men selv når man tar hensyn til det, synes det å være en sammenheng mellom alkoholens tilgjengelighet i samfunnet og forekomsten av vold.
Naturlige eksperimenter finnes det også noen av, hvor man har endret politikken på et område og sett hvordan, altså alkoholpolitikken, og sett hvordan det har gitt utslag på voldsforekomsten. Det har også gjort laboratorieforsøk og dyreforsøk, så her på en måte omfanget av forskning stort. Det veldig mangfoldig, veldig ulikeartet type forskning. Samtidig som vi aldri skal glemme at vi her snakker om sammenhenger, og hvor det fortsatt grunn til å diskutere årsaksforholdet. Laboratorieforsøk kan gi oss noen holdepunkter for årsakssammenhenger, men ofte det kunstige betingelser som befinner seg fjernt fra levd liv der ute. Dyreforsøk på samme vis, man skal selvfølgelig være varsom med å tenke at om det rotter eller mennesker, vel, så går det ut på det samme. Men det at det så sammenfallende funn fra veldig mange ulike typer studier med veldig ulikt forskningsdesign, det gir veldig sterke holdepunkter for at vi på sporet av en årsakssammenheng. Hvis det skulle være slik at alkohol en årsak til vold, så vet vi alle sammen, i hvert fall de aller, aller fleste av oss, for de fleste drikker, så vet vi at det ytterst få drikkeepisoder som ledsages av vold. De aller fleste drikkeepisoder går fredsommelig og rolig for seg, uten at det noen form for aggresjon. Svensk forskning har også kommet fram til at vindrikking i liten grad synes å henge sammen med voldsutøvelse. Slik at hvis det skulle være alkoholen i seg, så skulle jo drikkesort være helt utbyttbart. Men det ser ikke ut til å være tilfelle. Og det har vel ganske mye med å gjøre med hvem det som har vin som sin favoritt alkoholholdige drikk. At det kan være andre mennesker enn de som drikker brunt brennvin, eller hjemmebrent, for eksempel. Slik at alkoholen i seg jo bare en komponent. Det handler om et mye større og mer komplekst bilde. Etter alt å dømme så snakker vi om en betinget årsakssammenheng. Alkohol hverken nødvendig eller tilstrekkelig for at vold skal finne sted. Men det må være andre faktorer til stede samtidig med beruselse for at alkohol skal lede til voldsbruk. Og det kan være på veldig mange ulike nivåer. Det kan være kultur og samfunn som kan være på en måte voldsfremmende, eller som kan akseptere den alkoholrelaterte fylla, for eksempel. Eller subkulturer. Det kan også være situasjonsbetingelser. Altså vi vet at for eksempel høy temperatur. Du på et utested med mye trengsel, mye køer, det veldig varmt der inne, det et kompetitivt kjønnsmarked, ja, så det kanskje alle de faktorene i tillegg til alkoholen som kan være utløsende. Vi vet en god del om at personlighetstrekk kan være utslagsgivende her, det skal jeg si litt mer om etterpå. Og som sagt, beruselsesnivå, inntil en viss grense. Vipper det over, så blir folk mer eller mindre bevisstløse. Da blir det ikke så slåsslystende. Men den lave promillen synes ikke å være så veldig farlig, over et visst nivå. Slik at det som synes å være dekning for å si, at alkoholrus kan antagelig trigge aggressiv adferd hos enkelte personer og under visse betingelser. Og det særlig to personlighetstrekk som synes å være svært viktige. Og det det basale aggresjonsnivået i utgangspunktet. Man kan skille mellom ulike former for aggresjon. Den åpne, ekspressive, aggressive, som du hører og ser godt, men så har du også den som brenner inne med sitt raseri. Og på en måte begge disse dimensjonene av aggresjon synes å være forbundet med økt risiko for å reagere aggressivt når man har drukket. Slik at det synes å være mye visdom i den påstanden om at alkohol gjør deg mer hemningsløst. Den som har hemmet opp mye sinne, slipper det løs når man har drukket i større grad enn andre.
Hvis vi nå beveger oss over til volden i nære relasjoner, så spør jeg, er dette fortsatt et betent tema når vi snakker om menns vold mot kvinner? Og da tenker jeg at det er på sin plass å ta en bitte lite historisk riss. Dette er ting dere er kjent med, veldig mange av dere. Men før 1970-tallet var det altså ingen allmenn erkjennelse av dette voldsfenomenet. Men vold mot kvinner i samliv og parforhold, det skjulte seg bak betegnelsen husbråk. Og husbråk var å anse som et lavklassefenomen som var koblet til fattigdom og alkoholmisbruk. Og der var kvinnemishandlingen på en måte parkert. Med kvinnekampen på 70-80-tallet skjedde det mye. Fenomenet ble synliggjort og brakt ut i det offentlige rom. Kvinnemishandling ble betraktet som uttrykk for makt og undertrykkelse. Det ble hevdet at dette var et utbredt onde som gjorde seg gjeldende på tvers av ulike sosiale lag, og at årsaken var å finne i kjønnsskeive maktstrukturer i samfunnet. I dette bildet var ikke alkohol velkommen som et perspektiv på volden. Alkohol ble og blir til dels fortsatt oppfattet som en slags bortforklaring av fenomenet, eller som et feilfokus. Og ved å trekke alkohol inn som en mulig forklaring på volden, så var det mange som fryktet at dette voldsfenomenet bare skulle på en måte havne i listen over alkoholrelaterte problemer, og ikke bli betraktet som et selvstendig problem i seg. Man hadde heller ikke noe ønske om å fokusere på alkohol, av frykt for at det kunne gi menn en unnskyldning, en kjærkommen unnskyldning for den brutaliteten noen av dem utøvet. Og det er også blitt hevdet at den viktigste funksjonen som alkohol har i forhold til denne type vold, er at den gir aggressive menn et påskudd for å slå. Jeg tenker at kvinnebevegelsen har vært absolutt uvurderlig i å synliggjøre dette voldsfenomenet. Og takket være kvinnebevegelsen så er det en helt annen erkjennelse, et helt annet hjelpetilbud og beskyttelsestilbud for kvinner enn det var før. Men utøvelse av partnervold, tenker jeg at vi må ha blikket for et bredt spekter av risikofaktorer og mulige årsaksforklaringer. Slik at mens deler av kvinnebevegelsen utelukkende beveget seg på dette nivået, så vil det være mange ulike nivåer ned til det enkelte individ som kan være bidra til å forklare og til å forstå dette voldsfenomenet. Hva viser forskningslitteraturen på dette feltet når det gjelder vold i nære relasjoner og alkohol? Selv om hovedtyngden av forskningen ikke har sett på relasjonen mellom utøver og offer, så finnes det etter hvert også ganske mye forskning her. Igjen finner vi at denne type studier, spørreundersøkelser basert på ulike utvalg, begge kjønn, også der finner man en sammenheng mellom tett drikking og både utsatthet og utøvelse av partnervold. Og dette gjelder også begge kjønn. Det er også en god del dokumentasjon som peker i retning av at faren for at aggressive menn angriper partneren sin øker når de er beruset. Og en god del studier finner også at den volden som utøves i beruset tilstand er grovere og mer alvorlig enn den som utøves når man ikke har drukket. Og denne sammenhengen er funnet i en rekke ulike land. Det synes ikke å være kulturspesifikt.
Det synes å gjelde på tvers av kulturer, blant annet i land som USA, Brasil, Tjekkia, India, Uganda. Veldig ulikartet. Når det gjelder studier av voldstilfeller, så varierer tallene ganske mye. Men et eller annet sted mellom drøyt halvparten og en fjerdedel av partnervolden i USA, synes å være alkoholrelatert. Og dette er tall som stemmer ganske godt overens med norsk forskning. Og i Norge er blant annet foretatt en studie i regi av NIBR, hvor cirka en fjerdedel av de kvinnene i deres studie som hadde vært utsatt for vold, oppga at siste voldsepisode hadde skjedd under påvirkning av alkohol. At utøveren var påvirket. Det betyr selvfølgelig også at en betydelig andel av denne volden ikke utøves i alkoholrus. Geografiske sammenligninger. Her er det også funnet at voldsforekomsten i nære relasjoner synes å være relatert til alkoholens tilgjengelighet på samme måte som vold generelt sett. Når det gjelder sånne tidsseriedata er det gjort veldig lite forskning, men det foreligger i hvert fall en svensk studie som fant at alkoholkonsumet i den svenske befolkningen var relatert til omfanget av anmeldt kvinnemishandling. Når konsumet gikk opp i befolkningen, så gikk anmeldelsesforekomsten også opp, og motsatt. Og igjen her finner vi også sammenhenger i helt ulike typer studier. Det er også gjort noen laboratorieforsøk hvor man har gitt forsøkspersoner alkohol eller placebo, altså at forsøkspersonene har vært uinformert hva det egentlig er de drikker. Noen av dem har fått alkohol, andre har ikke fått alkohol. Men de vet ikke hvem som har fått hva. Og da har man funnet at de som har fått alkohol, men ikke vet at det er det de har fått, viser en økt tendens til aggressiv samhandling. Men dette gjelder altså i disharmoniske parforhold. Slik at er det ladet med konflikt i utgangspunktet, så kan det ses som alkohol kan bidra til å forsterke konflikter i en parrelasjon. Dette sier seg selv også at i sånne studier så vil man ikke kunne gi sterk drikke. Da vil man jo smake og lukte det umiddelbart. Så her snakker vi jo om et alkoholinntak hvor promillenivå faktisk kan være ekstremt lavt. Men altså, allikevel. Det finnes en god del kliniske studier på dette feltet. Og optimistiske resultater peker altså i retning av at god og virksom behandling av misbruksproblematikk når det gjelder alkohol kan få aggressive menn til å roe seg ned på den private arena. At volden avtar når behandlingen er vellykket. En av de helt sentrale forskere på dette feltet, en som heter Leonard, på bakgrunn av hele dette volumet av studier. Det er mye, og det er ulikartet, til dels fra veldig ulike land. Har altså rett og slett konkludert med at «We have reached a point where we should conclude that heavy drinking is a contributing cause of domestic violence». Det er ikke årsaken med stor «å». Det er en av antagelig mange medvirkende årsaker. Dette er jo forskning med veldig viktige implikasjoner når det gjelder forebygging. Tiltak som reduserer alkoholkonsumet i befolkningen vil kunne forventes å begrense både partnervolden og vold generelt. Behandling. Åpenbart svært viktig å samordne behandlingsopplegget. Er det snakk om opplegg som i utgangspunktet dreier seg om enten voldsproblematikk eller aggresjonsproblem eller problemdrikking, ja, så må dette samordnes. Det er uhensiktsmessig å ha vanntette skott, men i praksis har jeg inntrykk av at det faktisk ofte er slik. Men på den andre side, nesten all, men ikke all, forskningen på feltet er fra vestlige land, og
Vi vet at mange av kvinnene på krisesenteret i Norge har innvandrerbakgrunn. Mange av dem fra land hvor det enten religiøst eller kulturelt forbud mot å drikke alkohol. Og i mange av de relasjonene vil volden kanskje ha mange av de samme forklaringene, men alkohol neppe en sentral del av det. Slik at man skal også ha et åpent, altså det viktig å ha et blikk for mangfoldet, og for at alkohol verken nødvendig eller tilstrekkelig. Og i noe av dette vil man nok også kunne komme i befatning med dette aspektet som handler om hva slags vold blir kulturelt definert som legitim eller illegitim, hvor vi finner store kulturelle forskjeller. Det finnes en hel haug med offentlige utredninger og handlingsplaner om vold i nære relasjoner i Norge. Nå har jeg bare sett på de som kommer fra regjeringshold, men jeg vet at det også finnes ute i kommunene flere steder. Den første i Norge kom i 1983, og den siste kom i fjor. Og blir alkohol løftet fram som en potensielt viktig risikofaktor, eller som en mulig årsak? Svaret enkelt. Nei, det gjør det ikke. For eksempel i en NOU fra 2003 så står det at sammenhengen mellom vold og alkohol altså ikke entydig. I 2003 fantes det også mye forskning på dette feltet. Og denne konklusjonen basert på kun to norske studier, og jeg vil vel kanskje si det diplomatisk slik at begge kanskje av litt tvilsom kvalitet. Men disse to ble valgt ut i etter hvert et betydelig tilfang av forskningsbasert kunnskap internasjonalt. Og jeg tenker at dette perspektivet det rimelig å se i sammenheng med det jeg sa innledningsvis. Fra ulikt hold har det vært motstand mot å trekke alkohol inn i voldsforståelsen, særlig når det gjelder vold mot kvinner. At det på en måte ville være et sett å forkludre den mer ideologisk betonte forklaringene av dette voldsfenomenet. Dette her de to siste handlingsplanene. De forelegger elektronisk, så her det jo veldig lett å søke. Den ene fra perioden 2008 til 2011, og den andre gjelder altså bare for inneværende år. Så jeg søkte, og da finner også null treff. Ikke ett eneste treff. Og særlig den aller nyeste handlingsplanen på dette feltet har jo også en større vridning i retning av forebygging. Mens de tidligere handlingsplaner har vært særlig fokus på rettssikkerhet, hjelpetilbud, voldsalarm, tilbud til de voldsutsatte kvinnene, så skulle fokus nå i større grad være rettet mot forebygging. Alkohol ikke nevnt med ett ord. Jeg vil kalle det en skandale. Jeg vil si at dette en grov forsømmelse fra myndighetenes side. Hovedfokus i disse offentlige dokumentene, og i stor grad også i den offentlige debatten, har vært menns vold mot kvinner, og til en viss grad også barn, med mangel på likestilling som på en måte den helt sentrale forklaringsdimensjonen. Dette hentet fra en fagbok på feltet, men dette en type utsagn som går igjen i veldig mange ulike sammenhenger. Vi kan ikke snakke om likestilling så lenge kvinner utsettes for vold i hjemmet. Jeg vil be dere om å tygge på den. Det et rimelig utsagn i en norsk kontekst hvor volden ikke har noen normativ klangbunn i befolkningen, har ingen legitimitet, og vil jeg si, etter alt av dem har den mange årsaksforklaringer. Jeg etterlyser
mer fokus på vold mot menn i nære relasjoner. Begge foreldres vold mot barn, og ikke bare fedrenes. Barn som, og jeg skriver i gåseøyne, vitner til samlivsvold. Og grunnen til at jeg skriver i gåseøyne er at bak vitnebegrepet så skjuler det seg en helt annen virkelighet i denne sammenhenger. Barn er ikke noen som bare ser og hører. De gjør mye også i forhold til volden, de av dem som lever under slike forhold. Og jeg etterlyser også alkohol som en mulig risiko- eller årsaksfaktor for all vold i nære relasjoner. Når jeg setter opp vold mot menn her, så kan man tenke at det er et marginalt fenomen. Og at det største problemet er den volden som rammer kvinner. Det kommer an på hva man definerer som et stort og et lite problem. Etter alt å dømme er det slik at den minst graverende, men mest utbredte volden i samliv og parforhold utøves av kvinner i minst like stor grad som menn. Den grove, stygge, systematiske mishandlingen rammer primært kvinner. Den grove, stygge og systematiske mishandlingen har etter alt å dømme svært lav forekomst i befolkningen. Slik at selv om den volden som kvinner utøver ikke nødvendigvis er spesielt grov, så er den relativt utbrøtt og har krav på å bli tatt alvorlig, vil jeg mene. Det er den volden flest barn er vitne til. Og i relasjoner der kvinner utøver vold, så gjør menn det ofte også, altså at volden er gjensidig, men ikke spesielt grov. I slike relasjoner kan utvilsomt alkohol spille en viktig rolle. Men det er neppe noen grunn til å betrakte den volden som et aspekt ved likestillingsproblematikk eller kvinneundertrykkelse på samfunnsnivå. Det handler mer om konfliktfylte relasjoner. Begge parter er aggressive, alkohol gjør vondt verre, og at når ordene ikke strekker til, så lager man ut. Den volden er altså ikke helt uvanlig. Mange av utøverne er kvinner. Disse voldsfenomenene er nesten fraværende fra det offentlige politiske Norges synspunkt. Det er tankevekkende. Og jeg tenker om det at den veldig, veldig viktige kvinnekampen har kanskje fått et langt kulturelt etterslep som har gjort oss blinde for andre voldsfenomener enn det den feministiske bevegelsen har vært opptatt av. Hvis vi retter fokus mot barn, så finnes det studier som viser at i USA så er ca. 80% av alle vanskjøtsels- og mishandlingssaker, det handler om foreldre med rusproblemer. 80%. Innad i EU-landene så er det opp mot halvparten av slike saker som dreier seg om foreldre som spesifikt har alkoholproblemer. En betydelig andel av sakene, med andre ord. Men her vil rusproblemene, som mange av dere vet mye om, ofte være ett element i et stort, komplekst bilde av mange problemer og belastninger på ulike livsområder. I USA er det også gjennomført undersøkelser som har vist at forekomsten av barnevernssaker, og bak dem skjuler det seg mye vanskjøtsel, omsorgssvikt og også voldsbruk, men at forekomsten av slike saker varierte med antall alkoholutsalg i nærmiljøet, altså slike geografiske forskjeller. Og denne studien her, den viste også at forekomsten fulgte også endringer over tid, og at det ikke kunne tilskrives at folk som bor i områder med høyt tilgjengelighet alkohol
har for eksempel lavere utdannelse eller dårligere råd enn andre. Det hadde ikke med det å gjøre. Slik at igjen på en måte dukker dette tilgjengelighetsperspektivet opp, også i forhold til vold og overgrep som rammer barn innenfor rammen av nære relasjoner. En annen studie, dette er en studie av voksne, en britisk studie, som så på negative barndomsopplevelser relatert til foreldrenes alkoholmisbruk. Og det vi ser her, skal vi se, der er den. Det vi ser her, hvis dere ser på den gule, så er det grad av justert for høyet risiko. Den er satt til 1. Sammenlignet med de som ikke hadde noen misbrukende foreldre, så ser vi hvor mye risikoen økte for at man hadde opplevd at mor var blitt utsatt for vold, hvis far misbrukte alkohol, hvis mor misbrukte alkohol, eller hvis begge foreldrene misbrukte alkohol. Slik at her ser vi jo veldig tydelige sammenhenger med ekstremt forhøyet risiko i de gruppene med misbruk, sammenlignet med de som ikke er misbruk, både når det gjelder vitne- og nærhetserfaringer, altså opplevd at mor ble utsatt for vold, det å selv ha blitt fysisk utsatt for vold av foreldre, fysisk omsorgssvikt, altså ikke få nok mat, ikke bli vasket, klærne ble ikke vasket, altså man ble ikke tatt vare på, man frøs, og også emosjonelt omsorgssvikt. Vi igjen ser veldig klare, sterke og tydelige sammenhenger. Og dette er bare en av mange lignende studier. Her finnes det mye dokumentasjon. Det finnes også lignende resultater fra norsk forskning. Dette er en studie som er utgitt av SIRUS, som altså viser andel unge som oppgir at de har vært utsatt for vold i hjemmet i løpet av de siste årene, etter hvor ofte de har sett foreldrene sine beruset. Vi ser en veldig tydelig stigning, helt i tråd med bildet fra den tidligere studien. Her er en annen studie, den er fra NOVA. Den handler om 18-19-åringer. Hvor mange som har opplevd å ha blitt utsatt for grov fysisk vold fra moren sin i løpet av oppveksten, etter hvor mye mor drikker. I totalutvalget av disse, blant disse 18-19-åringene gjaldt det 5%. Men så ser vi at i grupper som svarer på ulike indikatorer at mor har et problematisk forhold til alkohol og til rus, altså markant forhøyet forekomst. Og helt tilsvarende finner vi på de samme spørsmålene som gjelder far. Sterke og ganske klare sammenhenger. Man har prøvd å, flere norske studier har prøvd å estimere, prøve å beregne hvor mange barn og unge er det som har foreldre med misbrukspregede forhold til alkohol eller andre rusmidler. Dette er fra en rapport fra Folkehelseinstituttet. Her vil vi se at det er nok så ulike anslag. Det varierer en god del. Og det gjenspeiler jo at det er veldig vanskelig å definere hva er misbruk. Hva er avhengighet? Slik at anslagene varierer betydelig. Den nyeste studien her fra 2011 anslår at rundt regnet 30 000 norske barn har foreldre med alvorlig alkoholmisbruk. Og da snakker vi om et betydelig antall barn som altså rammes av dette. Dette vil jo, som vi nettopp har sett, være barn som er i høy risiko for å oppleve omsorgssvikt, vold, utilstrekkelig oppfølging hjemmefra. Vi så i den forrige plansjen at opp mot 20% av barna som sa at foreldrene deres drakk veldig mye, hadde opplevd og blitt utsatt for grov vold. Dette er høyrisikogrupper, også med sikte på vold, men også selvfølgelig i forhold til skjevutvikling og problemer på en rekke ulike livsområder. Studier også viser også at ca. 3% av mødrene og
godt over 6% av fedrene, omtrent dobbelt så mange, med barn under, altså mindreårige barn, de innfrir diagnostiske kriterier for misbruk av alkohol, stadig ifølge Folkehelseinstituttet. Jeg synes at dette er viktige og tankevekkende tall. Kjønnsforskjellen her burde vel kanskje egentlig ikke overraske noen. Vi vet at menn har en mye større andel av menn enn kvinner har et problematisk forhold til rus. Men igjen vil jeg rette fokus mot den offentlige politikken og oppmerksomheten fra ulike aktører. Mødre, fedre, alkohol, alkoholmisbruk og ansvar for barn er overskriften jeg har satt her. Veldig mye fokus har vært satt på kvinner når dette temaet kommer opp. I Norge gjennomføres årlige kampanjer mot alkoholbruk i svangerskapet. Dette er fra det siste nummeret av Rus og Samfunn, hvor temaet var mor og barn. I rykende ferske stortingsmeldinger så heter at norske kvinners økende alkoholkonsum gir særlig grunn til bekymring. Graviditet og ansvar for barn gir særskilte utfordringer. Hvor er fedrene i dette bildet? Mer enn dobbelt så mange fedre som mødre har alkoholproblemer. Hvorfor dette ekstremt ensidige fokuset på kvinner og kvinners ansvar som omsorgsgivere? Jeg synes det er en tankevekkende vridning. Er det største problemet at kvinner, noen ytterst få, drikker for mye når de er gravide? Eller er det de barna av de 6,3% fedrene som drikker alt for mye alkohol? Med det mener jeg selvsagt ikke å si at man ikke også skal være opptatt av alkohol og graviditet, men jeg synes det er et påfallende fravær av fokus på fedrenes betydning og fedrenes rolle. Og i sånn sett vil jeg også si at det er en ekstremt kjønnsrolle, stereotyp, tenkning i deler av dette feltet. Kun et fåtal tross alt misbruker alkohol, mens fyll er relativt utbredt blant folk flest. Og da vil jeg spørre, er det slik at forebyggingsparadokset også gjelder med hensyn til vold mot barn, eller med hensyn til vold også i andre nære relasjoner? Vi vet jo at det gjelder vold generelt. Dette er en ganske gammel studie, men her er det ingen grunn til å tro at det har skjedd noen nevneverdige endringer. Dette er en studie som gjelder alkoholrelaterte slagsmål i den norske befolkningen. Og det Ole Jørgen Skog ønsket å undersøke er i hvilken utstrekning er det de tyngste drikkerne som står bak. Og for å få svar på dette spørsmålet, så tok han alle de som svarte, dette var altså et normalbefolkningsutvalg, og delte dem inn i fire ulike grupper. Og vi vet at alkohol, altså, det er ekstremt skjevt fordelt. Du har en bitte liten ekstrem gruppe som drikker veldig mye. Her er den definert den ytterste 1%-gruppa. Mens det lave er satt slik at det inkluderer 85%. Og da fant han denne fordelingen. At andelen av alle alkoholrelaterte slagsmål fordelte seg slik. Hvis vi ser på ekstremgruppa her nede, så består den bare av 1%. Slik at de har 14 ganger så høy risiko for å være involvert i slagsmål som det de burde ha ut fra sin begrensede størrelse. Det ekstremt har ekstremt forhøyet risiko også for vold. På den andre side så ser vi at lavkonsumentene og de moderate drikkerne, de står for over halvparten
av voldstilfellene. Og grunnen til det er ganske opplagt at til sammen så utgjør de lavkonsumenten og de moderate drikkerne, de utgjør 95% av befolkningen. Så rett og slett fordi de er så ekstremt mange, og selv om de har mye lavere risiko for å utøve alkoholrelatert vold, så tar de igjen den lave risikoen i egenskap av sitt betydelige antall. Gruppa er så svær. Og jeg tenker at her kan man kanskje også stille spørsmål. Jeg kjenner ikke til en eneste studie som har gjort det. Og se om gjelder dette også i forhold til koblingen mellom alkohol og vold i forhold til barn eller i forhold til ektefeller. Det vil allikevel være slik at den høykonsumentgruppa står for bare en relativt beskjeden andel av alle tilfellene av omsorgssvikt eller av vold i nære relasjoner. Det vet vi ikke. Men jeg tenker at det er viktig å ha det perspektivet også. Hvis man her tenkte at det viktigste er å ta de ekstreme gruppene som har en risiko som er 14-doblet, og hjelpe dem, eller forebygge det, eller gjøre noe med det. Men gitt da at man i denne ekstremgruppa hadde lykkes i å få dem opp her oppe, eller til å bli helt tørrlagte, ja, i så fall så ville man jo klart å redusere forekomst av alkoholrelatert vold med beskjedne 14%. Brorparten ville man jo ikke klart å få gjort noe med. Jeg tenker at selv om vi vet noe om den ekstremt forhøyede risikoen i grupper som drikker veldig mye eller har betydelige rusproblemer, så må man ikke glemme det store fokuset. Det fokuset som inkluderer alle de som bare drikker en sjelden gang, men som er så mange og følgelig kan stå for en betydelig andel av voldstilfellene. Når det gjelder vold i forhold til barn, så kan det jo også godt være slik at en del av den volden er lavfrekvent og handler om foreldre som er beruset når det skjer, og som ellers ikke slår. Jeg har helt til slutt noen hjertesukk. Jeg har fremhevet det flere ganger mens jeg har snakket at kvinnebevegelsens innsats har vært uvurderlig. Men jeg vil si at den også har fostret en seiglivet blindhet for relasjonsvoldens kompleksitet, mangfold, og for dens kobling til alkohol. Jeg tror at full likestilling vil neppe avskaffe den volden som rammer kvinner i samliv og parforhold. Full likestilling er et viktig mål og et gode i seg selv, men som middel å få bukt med all volden, tror jeg ikke det er veien å gå. Med mindre man tenker seg at denne volden har helt andre årsaksforklaringer enn annen vold. Samtidig så vet vi at menn som utøver vold på den private arenaen, de er aggressive i mange sammenhenger, ikke bare i forhold til eventuelt kone og barn, men også i forhold til fremmede og fjerne. Jeg vil også si, glem ikke tema alkohol, vold og menn som omsorgspersoner for barn. Og til slutt vil jeg si, glem aldri barna. Takk skal dere ha. Tusen takk, Hilde Porte, for det spennende innlegg i mange problemstillinger. Takk skal du ha. Det var et spørsmål i salen, vil du ta imot det? Det er litt tid til det. Jeg tar gjerne imot spørsmål, men da må jeg ha en mikrofon ned i salen, for jeg hører så dårlig. Nei, du skjønte, jeg er hørselssvekket, det er ikke koketteri. Kan du si noe om i hvilke sammenhenger den såkalte blinde volden forekommer? Hva mener du med blind vold? Ja, altså det er skrevet og sagt at en vold som
tilsynelaten uten foranledning. Det den definisjonen jeg har, og det den definisjonen som blir brukt, er såkalt blind, at det oppstår uten en foranledning. Åh, det er et litt vrient spørsmål du stiller meg. Mange forskere vil nok problematisere begrepet blindvold. Selvsagt forekommer den slik vi forestiller oss begrepet, men volden rammer generelt sett ikke blindt. Risikoen for å bli utsatt for vold er relatert til kjønn. Menn er generelt sett mye mer utsatt enn kvinner. Men det er også relatert til en hel rekke livsstilsindikatorer, altså et høyt alkoholkonsum, et aktivt uteliv, altså være på byen. Det er relatert til aggresjon, altså personer som er aggressive og konfliktbefordrende, de kommer oftere i klammeri med andre og blir oftere slått ned. Slik at hvis man ser på veldig generelt sett offre for vold, så vil du finne veldig mange av de samme kjennetegnene som du finner hos utøver av vold. Og som jeg også sa innledningsvis, er jo dette overlappende og til dels de samme menneskene det handler om. Slik at blindheten i volden kan kanskje være mer begrenset enn man ofte får inntrykk av. At noen har mye høyere risiko enn andre, og at det har med en rekke livsstilsmarkører å gjøre. Det betyr selvfølgelig ikke at disse livsstilsmarkørene innebærer at man automatisk skal tillegge noen skyld, men det kan være medvirkende årsaker.